Hei, jeg heter Hanna, og nå skal jeg vise dere hvordan Visma.net Payroll er et komplett lønnssystem for deg som regnskapsfører. I Payroll har du muligheten til å delegere oppgaver ut til ansatte og ledere hos kunden. Det vil si at de ansatte for eksempel kan registrere sine egne reiser, utlegg, ferie og fravær, eller timer, og sende det til godkjenning hos leder. Det kan selvfølgelig registreres enten på PC eller på mobilen. Så kan en leder gå inn og godkjenne og kontrollere det som er sendt inn til godkjenning, og da vil det gå direkte inn til lønnskjøringa. Selve lønnskjøringen den er alltid oppdatert i Payroll, det vil si at du når som helst kan gå inn og kontrollere tallene for å sjekke at de er riktige. Her har du også muligheten til å bare kontrollere de endringene som har kommet siden sist. For eksempel, du setter på bare varslinger og få de endringene som har skjedd siden forrige lønnskjøring. I tillegg så er det sånn at kjernen i Payroll det er datostyring. Det vil si at du kan legge inn endringer både frem og tilbake i tid, og så plasserer vi det i riktig periode utifra den datoen du har valgt. Det vil si at vi kan beregne etterbetalinger. Det vil også si at hvis du har behov for å korrigere noe tilbake i tid, så gjør vi det også. Det kan jo eksempelvis være hvis du har en minustransaksjon som skal tilbakeføres på avmeldingen. Husk at du også når som helst kan få hjelp inne i systemet. Her har du mulighet til å bli guidet gjennom de ulike delene av systemet, eller du kan chatte med support direkte fra løsningen og få hjelp når du trenger det. I Visma.net Payroll så har vi også en egen rapporteringsmodul. Den heter HRM Analytics, og der kan du gi tilgang også til lederne ute hos kunden, slik at de enkelt kan gå inn og sjekke data og informasjon om de ansatte selv. Det kan være for eksempel informasjon om jubileum, det kan være transaksjoner, eller det kan være helt standard ansatt informasjon som adresse og e-postadresser. Hvis du vil vite mer om Visma.net Payroll, må du gjerne besøke oss på våre hjemmesider.